hvordan rommet mitt så ut. Før og etter. Jeg har egentlig lagt en video om rommet mitt i går. Og jeg har endret veldig mye på det. Her er mitt nye rom. Sånn ser det ut. Og så lager jeg det skilt, så kan jeg vise på en annen video hvordan man lager sånn. Og da får vi bare gå inn. Jeg kan også vise hvordan man lager sånn her, for den lagde jeg nemlig selv. Og det var altså rommet mitt, og jeg håper